Når en pasient skal flyttes fra en avdeling til en annen, så er det mye å huske på. Maskiner skal klargjøres, tuber skal byttes, og informasjon skal utveksles. Selv små feil kan føre til dramatiske konsekvenser. For eksempel hvis man har glemt av å si at pasienten er allergisk mot penicillin. Etter en slitsom dag på jobb, satt en Dr. Alan Goldman og så på Formel 1. Der lå han merke til pitstoppen, hvor et mekanikerteam effektivt fiksa bilen. Akkurat som på sykehuset, så kunne selv små feil føre til dramatiske konsekvenser. Men i motsetning til sykehusene på den tida, så hadde mekanikerteamet en god arbeidsprosess, som gjorde at det var nesten umulig å gjøre feil. Alan oppsøkte racingteamet for å lære deres metode. Og resultatet ble en ny arbeidsprosess for pasientoverføringen. Alt som kunne gjøres på forhånd var allerede klart. Alle fikk ansvar for en bestemt oppgave, og all informasjon ble grundig gjennomgått. Med den nye arbeidsprosessen ble sykehusene både tryggere og mer effektive. Kvalitetssikring er nemlig viktig i alle bransjer.